Hei alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal, og ikke minst velkommen til introduksjonsvideoen av min 7-dagers solhilsen-serie. Jeg heter Camilla, og du ser på Camillas yoga. Jeg inviterer deg til å være med og gjøre yoga med meg hver morgen i 7 dager. Videoene vil være ca. 10-15 minutter, og egner seg best som det første du gjør på morgenen. Så det er bare å hoppe ut av senga, kanskje vaske ansiktet litt, og så komme seg på matta, og så kan man ta frokosten og morgenkaffen etter yogaen. Det er flere grunner til at jeg ønsket å utvide en solhilsen-video til en hel serie. For de fleste som prøver yoga for første gang, så merker man fordelene, eller man får en smakebit på fordelene med å gjøre yoga nesten med en gang. Og de som gjør yoga jevnlig pleier ofte å si at de kommer tilbake til matta, fordi at man føler seg så bra etter at man har gjort en yogatime. Og det er ikke tilfeldig. Det er fordi at det er forsket utrolig mye på fordelen ved å gjøre yoga. Både menn og kvinner, mennesker, egentlig alle aldre er det blitt forsket på, og mennesker med og uten diagnoser er det blitt forsket på. Og forskningen viser at yoga har store helsefordeler, både fysisk, psykisk og emosjonelt, for oss mennesker. Og det er da særlig når man gjør yoga regelmessig over en lengre periode. Yoga er jo en gammel østlig tradisjon. Det finnes skrifter som er opp til 10 000 år gamle, som viser til at mennesker i India praktiserte yoga for også 10 000 år siden. Det er ingen overganger eller posisjoner i yoga som er tilfeldige. Alt er gjennomtenkt, og gjennom tidene så har yogamestere satt sammen overganger og posisjoner som er til fordel for kroppene våre. Så det er altså ingen tilfeldigheter i en yogapraksis. Og det er veldig mange yogalærere som sier at det å gjøre en 10-15 minutters flow hver dag kan være bedre enn det å gjøre 60 minutter en eller to ganger i uka. Selvfølgelig, hvis du kan gjøre 60 eller 90 minutter med yoga hver dag, 6-7 ganger i uken, så er det helt supert. Men de færreste av oss har tid, eller ønsker å prioritere tiden vår på det. Så derfor vil jeg introdusere dere til det å gjøre 10 eller 15 minutter hver dag, i stedet for å gjøre en lengre flow, en eller to ganger i uken. I de neste 7 dagene så kommer jeg til å dele en video hver dag, både på norsk og på engelsk, med en solhilsen-variant. Jeg kommer til å ta utgangspunkt i tradisjonelle solhilsen Surya Namaskar A og Surya Namaskar B, solhilsen fra Hatha Yoga og Ashtanga Yoga, samtidig som jeg kommer til å flette inn et par ekstra elementer fra Hatha Yoga. Så, la oss snakke litt om solhilsen. Så solhilsen er tradisjonelt 12 posisjoner og overganger, som er nøye gjennomtenkt og satt sammen til en flyt, som gir energi til kroppen. Den blir tradisjonelt praktisert ved daggry, sammen med soloppgangen, eller så tidlig som mulig på morgenen. Den fungerer også som en slags oppvarming i yogatimer rundt om i verden i dag. Hvis man går litt dypere, litt mer inn på det filosofiske plan, så er solhilsen en praksis dedikert til sola, som en takke til sola. Og det er jo derfor det har fått navnet sitt, solhilsen. Så som sagt, så er solhilsen en måte å gi energi til kroppen på. Det påvirker også blodsirkulasjonen vår på en positiv måte. Det renser opp i blodet, masserer leddene, forlenger og styrker musklene våre, påvirker fordøyelsen på en positiv måte, og påvirker lungefunksjonen på en positiv måte. Og det er jo alt dette sammen som påvirker humør og det emosjonelle og mentale planet vårt. For noen så er det ganske utfordrende å skulle stå opp og begynne å bevege kroppen sin som det første man gjør på morgenen. Hvis du er et B-menneske som meg, så krever det litt mer mentalstyring å skulle gjennomføre dette. Men jeg anbefaler deg å fullføre denne uken, slik at du kan få oppleve fordelene ved en daglig yogapraksis tidlig på morgenen for deg selv.
er jo så vist at det å ha en sunn morgenrutine påvirker resten av dagen, og det å flette inn en liten sånn 10-minutters yogaøkt i den morgenrutinen er overhodet ikke dårlig for kroppen vår. Så jeg håper vi ses i morgen tidlig på matta, og så håper jeg at du har lyst til å følge meg neste uke og gjøre yoga sammen med meg hver dag, hver morgen. Vi ses. Namaste.